God morgen. Jeg har nettopp kjørt Pia på jobb. Jeg vet ikke om hun har startet vloggen, men jeg startet den i hvert fall på nytt. For det er sånn vi gjør. Tenkte jeg skulle prøve å ta meg en tur innom Fretex, faktisk. For å se om jeg fant noe spennende. Bare fordi at jeg har litt jeg må gjøre hjemme, men ikke så veldig mye. Så jeg prøver på en måte å få tida til å gå litt også. I kveld skal vi ha livesending. Det blir veldig moro. Vi hadde det veldig gøy når vi hadde det på søndag, og så skal vi ha da det i kveld også, fordi i morgen så vet vi ikke når vi er hjemme, så da tørde vi ikke å ta sjansen på å ta det i morgen. Jeg tar livet helt med ro, for å si det sånn. Ja, jeg er skikkelig trøtt i dag, jeg vet ikke hvorfor. Det ble ganske sent i natt, men så nå ligger jeg bare på sofaen og slapper av litt. Så det er jo deilig. Ligger og ser på YouTube-videoer, sitter og ser på The Graham Norton Show-episoder. Det er så kult det showet. Jeg ønsker jeg kunne være på det showet. Det hadde vært gøy. Ferdig på jobb! Guro spiser is! What a surprise! I morgen så blir det litt forandring. Det blir ikke noe mat på lørdag-video i morgen, for vi har på grunn av jobb, på grunn av ting som har dukket opp, så har vi bare ikke fått filmet det denne uka her. Så det kommer en innkjøpsvideo fra Fretex i stedet, som bare blir det innimellom. Og så godt som det lar seg gjøre, så skal vi prøve å fortsette å legge ut matlagingsvideo på lørdager, men innimellom så blir det bare ikke mulig. Jeg skal nå kose meg med en gul solrik. Dun dun dun. Hva er det jeg klarte å søle før jeg i det hele tatt åpnet ned? Ny rekord. Jeg spiste is på jobben i dag sammen med sjefen min, så jeg orket ikke noe is, så jeg tok en gul solrik i stedet. Vi er oppe i 781 abonnenter, eller? What? Nå er det ikke veldig mange igjen til 800, folkens. Åh. Tenk når det står 800 der, da. Nå er vi hjemme, og jeg skal snart hente mamma på fest. Jeg og Pia ville bare si tusen, tusen takk til dere for at dere er så forståelsesfulle når vi måtte avlyse direkte sendingen i dag. Det er, vi har de beste seerne i hele verden. Dere er utrolig, bare den støtten og forståelsen, og ja, dere viser oss da hver dag, er helt utrolig, og spesielt i dag, hvor vi måtte ganske brått avlyse direkte sendingen. Ja, nei, vi følte liksom at vi måtte si takk til dere for det, altså, for det er noe vi setter veldig pris på, og selv om vi jobber veldig hardt med YouTube og blogg, og selv om det er veldig viktig for oss, så er det folk som fortsatt er viktigere. Sånn at i dag måtte vi prioritere det, og det er veldig, veldig hyggelig at dere har forståelse for det. Nå skal jeg som sagt snart hente mamma, så jeg avslutter vloggen nå, bare sånn at det er ikke så mye mer som skjer i dag, tror jeg, annet enn at jeg da skal hente mamma. Klokka er 12:30, så det er ikke så mye mer som skjer. Men i hvert fall, tusen, tusen takk for i dag. Vi er tilbake i morgen, og så, ja, takk for i dag, folkens. Vi er kjempeglade i dere. Ha det!